Hei, og velkommen til DNBs automatiske kunderådgiver. Først trenger vi navnet ditt. Kan du si hva du heter? Ivar Dyb Kraglund. Ivar Dyb i D-Y-B? Ja, Kraglund da. Skriv ditt navn. Du kom bort i en funksjonstast for å avslutte lyden. Tast funksjonstast igjen. Du tastet nå enda en funksjonstast. Tredobbel lyd startet. Oi, oi, oi. Tastaturet er dessverre ute av drift på grunn av hærverk. Du har skiftet SIM-kort på telefonen din. Ja. Og du trenger å reaktivere din bank-ID på mobil. Ja. For å gjøre dette trenger vi 4 kodebrikker. Har du 4 kodebrikker med deg? 4 kodebrikker har jeg ikke med meg. Vi trenger den 4. kodebrikken for å oppnå en fullstendig 16-siffret kode. Ja, jeg har aldri hatt 4 kodebrikker. Da kan det kanskje bli litt vanskelig. Hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Ta bildet til... Håper det er greit at jeg røyker pipe mens du snakker. Kan du stave ditt navn? Ede-D-O-N-A. Det er varmt i lokalet. Vifte starter. Vennligst hold visakortet opp foran skjermen, så jeg kan se. Et øyeblikk, la meg se nærmere. Det var jævlig et fint kort, Siri Khan. Si ja hvis du ønsker å donere penger til UNICEF. Ja. Hvor mye ønsker du å donere? 100 kroner. 100 000 kroner registrert. 100 kroner, ikke 100 000. Ønsker du å donere 10 000 kroner til UNICEF? Si ja. Nei. 10 000 kroner overføres til UNICEF. Nei. Vi setter pris på din samarbeidsvilje. Nei. Ønsker du en ballong? Si fra når du ønsker at vi skal slutte å fylle luft. Nei. Da fortsetter vi. Vennligst si stopp når du har oppnådd ønsket størrelse. Stopp. Du stavet min etternavn feil. Men jeg er jo bare en datamaskin. Litt slapp må være lov. Ja, men du ser gjensender. Nei. Jo, nei. Jeg har ikke overført 10 000. Å, du kan gi 10 000. Nei. Jo. Nei, jeg har ikke penger. Nei, men... Sitter du bak den? Ja. Sitter du bak den?